Ja, de her rundpaddokkene, de dukker opp som paddehatter på de fleste travstaller om dagen. Men denne bruker du, ser jeg. Det er viktig redskap i treninga. Ja, absolutt. Det er en supplement til den langturkjøringen vi driver med innover veiene. Og kunne få gi de enda litt mer trening uten at de pådrar seg noen belastninger på en måte. Du har jo en god fartstid fra Øystein Kjomsland, og hvor mye av det han driver med rundpaddock-trening, og hvor mye av det har du tatt med deg hit? Det er en stor del jeg har tatt med meg. Det er jo sånne ting som hun ser at den har nytta, og effektivisere og få trent mer, og at det er effektivt med tanke på arbeid og sånn, at du kan trene to og fire sammen liksom, samtidig, og likevel trene at de ikke pådrar sånne skader. Men du, fortell litt, hva sitter du på ung hest og sånn for fremtiden? Akkurat nå, per dags status, så er det 5 toåringer, så de går jevnt og trutt med trening, og jeg føler at de har fått i seg den treningen de skal ligge på nå, da, og jeg er godt fornøyd med det. Det er veldig hardt i toppen, selvfølgelig, men jeg har noen fine individer. Ja. Hvis du skal røpe litt om stammene på de? Nei, det er mye Vorkodin og Moodin som går igjen, og så er det jo Odin-sønner, selvfølgelig, så mye, mye bra.